Fantus og maskinene. Hallo! Hei, Fantus. Hei, Fantus. Oi! Se der! Oi! Er det? Det er en asfaltutlegger. Asfaltutleggeren? Asfaltutleggeren åpner trauet. Trauet? Trauet? Hva nå da? Hva skal asfalt... Materialhandler. Det er sikkert for... Det er sikkert for maskin. Det er sikkert for maskin. Sikkert. Sånn. Nå er det én konteiner på lastebilen. Kranbilen løfter den andre konteineren. Nå er det to konteinere på lastebilen. Oi! Åh! Kranbilen! Ja, der er kranbilen. Oi! Oi, se! Oi! Og løfte! Ja, se! Kranbilen løfter konteineren. Den flyr! Åh!
er det tre konteinere på lastebilen. Men tre? En, to, tre. En, og to, og tre. Og hva er det? Ja, nå er kranbilen ferdig. Ha det, kranbilen, og ha det, Fantus.